Det mangler 2000 flygeleiere i Europa, ifølge den internasjonale flygeleierforeningen. Og det blir nå hevdet at denne mangelen fører til store forsinkelser og dyrere billetter. I Norge mangler 100 flygeleiere. Ved Norges største kontrollsentral i Bodø er flygeledermangelen verst her til lands. Om lag 30 av 68 flygeledere mangler. I Bodø så har vi innført permanente restriksjoner, blant annet på natta, for å få en større forutsigbarhet for flyselskapene. Totalt mangler 100 flygeledere i Norge. Det erkjente Avinor i april, og mangelen vil vare lenge. Vi får ikke nye flygeledere før ved årsskiftet 2007-2008, og trafikken øker. Vi jobber hele tiden. Dagligdriften består av å bruke overtid for å håndtere den daglige driften. Norske flygeledere samlet på Gardermoen denne uka fikk høre om manko på flygeledere også i Europa, der mangler 2000 flygeledere på grunn av kraftig trafikkvekst. Det sier Patrick Peters, som representerer 20 000 flygeledere fra 45 land i Europa. Air traffic controllers will be short, are short already now. The consequences of that we see today already. Closure of air traffic control sectors. Traffic will have to be rerouted and traffic is facing enormous delays. And what consequence will that be for the passengers? Passengers will have to will be faced with delays at airports and will have to encounter higher prices in the end as well. Og her hjemme vil kraftig vekst i flytrafikken sammen med flygeledermangelen skape problemer for Avinor i flere år. Slik planene ser ut fremover nå, og med den utdannelsestakten vi har, så håper vi og tror at vi skal ha en normal situasjon om en treårstid.